Poteter. Poteten en hardfør rotfrukt som opprinnelig kommer fra Sør-Amerika. Den spiller nå en viktig ernæringsmessig rolle for store deler av befolkningen på kloden. Poteter som selges skal normalt ikke ha sykdommer, skader, utvekster, fremmed lukt eller smak og skal være fri for giftstoffer. Potet deles ofte inn i to hovedgrupper. Melende poteter, som inneholder mye stivelse og lett går i stykker under koking. Kokefaste poteter. Innenfor disse hovedgruppene finnes det en rekke varianter. Over 27 forskjellige potettyper å få på markedet i Norge i dag, alle med forskjellige egenskaper og anvendelsesområder. Her noen eksempler. Beate, som en høst- og vinterpotet og den vanligste sorten. Ostara, som den vanligste nypoteten. Leila, som en halvtidlig potet. Mandelpotet, som avlang fasong med hvitt skall og gul kjøttfarge. Ottar, som spesielt egnet for nordnorsk klima og jordsmonn. Poteter skal varmebehandles før de kan spises. Før varmebehandlingen skal de deles eller skjæres til, slik at de har samme størrelse. Da blir potetene ferdige samtidig og ser pene og like ut. Det foregår en allsidig produksjon av poteter til egne retter eller for bruk i kombinasjon med andre retter. Poteter brukes til potetretter i most, bakt, kokt, dampet, pannestekt, ovnstekt, gratinert, stuet eller frityrstekt form, samt til raspeball, lefser, lomper og potetsalat. Av stivelse fra potetene produseres det blant annet potetmel, sagogryn og tapioca-perler. Poteter oppbevares mørkt og kjølig, helst ved en temperatur på 4-8 grader. De får en søtlig smak hvis lagringstemperaturen lavere, fordi stivelsen blir omdannet til sukker. Blir potetene lagret for varmt, blir de fort myke og for groer. Potetene bør ikke utsettes for sollys. Lyset kan føre til grønne flekker som kan inneholde små mengder av giftstoffet solanin. Poteten inneholder hele 80-85% vann. Tidligere regnet vi poteten som vår viktigste C-vitaminkilde. Den inneholder også noe B-vitaminer og mye karbohydrater i form av stivelse og fiber. I tillegg inneholder den mye kalium og noen andre mineraler, blant annet jern. I potet det bare 0,1% fett.